To dresskledde menn satt seg ned på en uterestaurant en varm dag i påsken. De bestilte to identiske drinker. Kellneren skulte olmt på herrene i dag han satte drinkene ned foran dem. Isen klirret i glasset. Den ene av mennene kastet i seg drinken i en eneste stor slurk, mens den andre han drakk langsomt. Svært langsomt. Etter en halvtime var han død. Han må ha blitt forgiftet. Men hvorfor var det bare en av mennene som måtte bøte med livet den dagen?